det bra, gutter? Ja. Nå det ikke lenge igjen. Vi må huske å komme oss og gå ut fort som mulig, sånn at vi ikke mister lyset. Hvor lenge du egentlig har igjen før solen går ned? Ja, skal vi se. Ja, det cirka 2 timer igjen, så det går bra. Ok, gutter. Da må vi prøve å begynne å gå igjen, sånn at vi ikke mister sollyset. Der. Det ser ut som en lokalkjent. Vi går og spør om han vet veien til gruven. Hei, unnskyld. Vi på tur I fjellet og skal overnatte ved en gruve kalt Christianus Sextus. Vet du hvor den ligger? Hva farken skal dere der å gjøre? Vi skal på overnattingstur og oppleve det flotte landskapet. Du, hvis det hadde vært dere, jeg tror ikke jeg ville ha dratt dit opp. Men hvis det absolutt skal dratt, så blir det retning så. Men hva du spikker på egentlig? Det har ikke du noe med. Se og forsvinn nå! Men det noe vits I å spikke stykker småkristen? Har ikke jeg sagt nok nå? Forsvinn! Det går bra, gutter. Vi skal gå med og beklage I bryderiet, men takk for hjelpen. Har du sånn lykke han? Har du noe galt med å spørre? Ikke bry dere om han, gutter. La oss bare gå videre. Ok gutter, nå må vi være effektive, for det blir fort mørkt. Når vi kommer frem, må vi dele inn I arbeidsoppgaver. Det viktig at vi ikke blir sløsort med tiden. Hvor det, Henrik? Har du husket liggende dag? Ja, det husket jeg. Det ikke fint å ta på leirplassen her, gutter? Ok, Christian, tar du også legger ut sitteunderlaget. Sverre, ordner du maten? Ja, så klart. Og så fikser jeg bålet. Ja, litt fe? Ja, faen tilbake. Ja, greit.
her ute så sent, Ole Henrik? Nei, jeg hørte bare en lyd, men jeg må jo ha sett på dos, så det går greit. Bare gå og legge deg igjen, du. Ja, ja, du får gjøre som du vil. Jeg går og legger meg igjen. Har ikke jeg sagt nok nå? Forsvinn! Hvis det vært dere, jeg tror ikke jeg ville ha dratt dit opp. Jeg ville ha dratt dit opp.
se å forsvinne nå.